Welcome, my friends. Velkommen. Velkommen til Ringsaker. Velkommen til Høstbjørkampen i Ringsaker, Brumunddal, nærmere bestemt. Den utsikten her, den er verdt hver eneste svettedråpe, uavhengig av hvilken rute du velger for å komme hit. Det er hovedsakelig to måter å komme seg hit på. Enten så kan du parkere på majestetiske Høstbjørn hotell og gå 20 minutter opp. Eller så kan du gå fra Brumunddal sentrum og hele veien opp. Turen er for det meste merket på ut.no. Du blir ganske ydmyk av å se det her, altså, i virkeligheten. Vet ikke hva du føler, men ja da. Så her skal vi sove i natt. Tatt med hengekøye og tarp. Så får vi se om vi får bruk for tarpen. Men det er jo godt å ha litt dekke for ting som faller fra treet. Det har en tendens til å blåse litt opp her. Bak dere her nå, så er det store myrområder som jeg tenkte å besøke ved en senere anledning. Og da kan vi jo samtidig snakke litt om hva myra betyr da, for det er ganske mye. Nå filmer vi. Her er jeg med tarpstenger, som i tilfelle. Du ser jo meg jo ikke du, så. Artig. Velkommen til camp. Da er den oppe. Fått opp tarpen sånn noenlunde midt på. Det går fint, for det blir jo ikke liggende helt oppi her uansett. Liggeunderlag, ekstremt viktig hvis du skal ligge i hengekøye, fordi alt under her vil jo kjøle deg ned. Så hvis ikke du har noe sperre imellom duken her og deg selv, så kommer du til å fryse. Så enkelt er det. Hvor godt liggeunderlag du må ha, det kommer helt an på årstida du skal ligge på, men har du et veldig godt liggeunderlag med høy R-verdi, så kan du bruke det hele året. Jeg har alltid med det her på tur, både fordi at det er fint å bruke som en reserve, backup. Når det ligger telt eller på bakken eller sånt, så har jeg alltid det her nederst i tilfelle det her får lekkasje, sånn at jeg slipper å fryse i hele natta. Utover det så er det her veldig kjekt å bruke til alt mulig rart, sitteunderlag. Ja, det er vel egentlig de fleste bruksområdene som er på det, sitteunderlag og liggeunderlag. Men det er plass til flere på det da. Det er flere ting som er veldig kjekt å ha med seg på tur. Forrige gang så glemte jeg klesposen min, så da måtte jeg rese mat. I dag har jeg en med. Så her har jeg lue, ekstra ullsokker, ekstra par sokker, ekstra par ullundertøy. Så det er kjekt å ha. Jeg har en matpose som jeg har maten min i. Begge deler, altså alt jeg pakker i, det er vanntette poser. Og så har jeg en liten oppfyringspose. Det er veldig kjekt. Sånn at du er sikker på at du får fyr. Noen ganger så er det vanskelig å finne tørt nok materiale til å tenne på. Og da står det der da. Her er det både tennstål, det er fyrstikker, det er småflis. You name it. Nå er det på høy tid å få ordnet seg en kaffe her. Og på Høstbjørkampen så er det tilrettelagt med to sånne bord med benker. Så her er det mulig å ta seg en rast, rett og slett. Men skal du sove over, så vil du gjerne ha litt varmt å ete. Og da er det viktig å ha med seg enten ved til bål. Det er mulig å oppdrive noe ved fra skauen her også, sikkert. Noe tørt som har ramlet ned for lenge siden. Kvistbrennere er geniale.
Men gass, det ganske så pålitelig. Pålitelig. Pålitelig! Heter det på godt norsk. Skal vi se, mor har pakket med tomat til meg da. Lapskaus. God og klassisk. Smak på den her da. God gammeldags lapskaus. Det godt. Det jo mange måter å ordne seg kaffe på tur. Du kan trakte din egen kaffe der og da, sånn enkelt kopptrakter. Det finnes sikkert massevis av andre, du kan ha kokekaffe. Jeg bruker kjelen såpass mye til andre ting enn bare kaffe. Derfor så velger jeg den frysetørka kaffen. Den synes jeg god nok for mitt bruk. Det ikke noe som slår ordentlig barista selvfølgelig, men jeg tror å dra med seg en italiener oppå her, eller? Sporløs ferdsel, det viktig. Så ta deg alltid bryet med å ta med deg en liten avfallspose. Så du får kastet den søpla som du tar med deg da. Den veier jo ingenting, den kan bare henge på sekken hvis det ikke har plass i sekken. Når det er plass i, eller til, så da er enkel knute der, og rett i lomma. Sånn, klart til å kastes. Det eneste jeg har å utsette på det her, det jo... Jeg hører fortsatt støyen fra byen. I den grad Brundalen en by, men den har jo bystatus, så man må jo bare erkjenne det. Du får liksom ikke den stillheten du får midt inne i skauen. Men alle turer trenger ikke å være en ekspedisjon. Det holder massevis til å bare komme seg ut og være ute. Så en ravn som drev fløy frem og tilbake her i sted. Prøver å høre etter bokfinken. Men den tror jeg ikke har kommet igjen da.
Så sies det jo at man skal varme seg opp på pulsen litt før man legger seg i soveposen, for det er du som varmer opp soveposen, ikke soveposen som varmer opp deg. Jeg skal love deg det. At innen jeg er inne i den posen her, da er jeg varm. Men da sier vi takk for i dag. Ses i morgen. Her skal vi få orden på det her da. God morgen. Begynner å lysne opp. Månen er på vei ned. Vi ser vi får det med oss. Det er deilig å våkne i hengekøya. Våkne at du sveier i vinden. Jeg er ikke helt fan av å ligge i sånn bananform. Så se om det går an å få kjøpt en sånn flat en etter hvert. Men det funker kjempegodt. Du kan ikke undervurdere soveposen din. Har du en god og varm sovepose, så sover du vanvittig godt, altså. Jeg tror jeg slokna rundt 9. Fy fader. Vi må få med oss den måneden oppi, altså. Fullmåne og greier, vet du. Nei, men da er det bare å stå opp, komme i gang, koke noe kaffe til kaffe, koke noe vatten til kaffen, og rigge ned, egentlig. Havregrøt. Monsen sin havregrøt. Den har jeg blitt så glad i. Den er altså så vanvittig god. Med eplebiter. Det er fryktelig koselig da å kunne ta sånne turer i sin egen hjemmekommune. Jeg bor jo rett nede i bygda du ser her. Og det blir flere turer fra Ringsaker. Det er
En svært variert kommune når det gjelder natur. Og jeg har enda ikke vist dere det fineste. Det er litt sjukt. Kanskje rett og slett bare skal gå dit nå og få med soloppgangen. Hæ? Har du sett? Her har vi hele Furnesfjorden. Kunne ha vist dere det der i går. Men det må være noen belønninger for de som sitter og ser på enda. Det er det kan kun beskrives som helt vanvittig vakkert. Oi, og med det så tar vi oss en kaffe. Og så skåler vi på det. Ta den litt sterk nå om morgenen. Skål! Og god morgen! Da har campen ryddet ned. Klokka begynner å nærme seg 8, ser det ut som. Og der hører jeg bokfinken. Da er det vår, da. Ja, det er magisk. Fuglekvitter, fuglesang. Ikke alle som kvitrer, men alle synger. Da er sekken pakka. Ingen spor etter oss. Det er viktig. Da blir det veldig spennende å se hvor mye klokka egentlig er når vi kommer ned i bilen. Jeg tipper klokka er ja, rundt 8 nå. Så forhåpentligvis er bilen 20 minutter, halvtime unna. At den står der enda. Når jeg kommer i bilen så er klokka 8:30. Krysser fingra. Men egentlig så var den. Tusen hjertelig takk for at du har sett på. Takk for turen. Det har vært veldig gøy. Jeg kommer til å legge ut link under her om, fra ut.no om ruta hit. Kjører du forbi Brumunddal, så har du en magisk rast i vente hvis du tar turen opp hit. Kanskje en 1,5 time omvei. Halvtime å kjøre til hotellet. 20 minutter å gå opp. 10 minutter på havet i mat. Ja, kanskje 2 timer da. Men uansett, det er en rast du kommer til å huske. For den utsikten her, det er en belønning altså. Tusen takk for meg. Ha en fin dag videre. Vi ses!